Ja, Kjetil Knudsen, 0-1 for Sandefjord. Hva skal man si etter denne kampen? Nei, det blir en kamp som ikke kjennetegner Bodø-Glimt sånn som vi ønsker. Det blir urytmisk, vi finner, får ikke relasjoner, vi er for dårlig utfordret bakfra, vi er for lite gjennombrudsorientert, så det er lett å lese hvor vi spiller. Vi har for store avstander, så vi har ikke energien trykket til å ha et gjenvinningsspill. Så det blir en fotballkamp som vi kan få med oss noe fra, men langt, langt unna det nivået vi ønsker å være på. Mitt inntrykk fra tribuneplass som også får bekreftet både Patrick og Ulrik etter kampen er at man spiller han seg litt sliten ut. Er det dette inntrykk også? Ja, jeg føler det mangler litt i dag. Og det er jo forklaringer på det. Og Ulrik har vært inne på at, og Patrick har vært inne på, trente vi litt for hardt i går, og det er så små nyanser når vi er så tøft kampprogram. Så det jeg tror vi må evaluere. Vi må treffe på alt her hvis vi skal bygge riktig energi inn til et så tett kampprogram som vi har nå. Så er jo prestasjonen noen hakk ned i dag da, fra de to foregående kampene i alle fall. Hva er grunnen til det, tror du? Vi har kanskje vært inne på en av de. Og så er jo det bare faktum at vi gjør uanfor oss mange rokeringer i laget. Og mange rokeringer med måten vi spiller på og måten vi jobber på blir ofte et sånt svar som dette. Det er dessverre det som er fasiten nå, og det er jeg vel ikke veldig overrasket over. Jeg trodde og håpet at vi skulle klare å bygge inn litt mer relasjoner og litt høyere energi, men det er litt nye folk i nye roller. Og det er ikke bare det at de er nye roller, det handler om relasjonene sammen med de andre, så vi er et stykke unna i dag, ja. Er det bare å på en måte fortsette å kjøre på med de spillere man har trua på, da, så vil det gå seg til etter hvert? Ja, troen på det er jo, vi må jo få svar. Og det beste svaret jeg synes vi fikk kanskje i dag, er i hvert fall at Aksel kommer inn og synes det er positiv. Jeg synes Sebastian kommer inn og er positiv. Og det er gode svar. Det betyr at det er flere som melder seg på i en konkurranse om en elverplass. Og jo mer rollespillere det er, jo bedre er det for våre relasjoner. Og raskest mulig komme inn på sporet igjen, så kanskje noe av svaret ligger der. Om nøyaktig en uke når vi står og prater i lag, så har Glimt vært i sin aller første Champions League-kvalifisering. Vil du si at dere er i rute før den kampen som jo mange gleder seg til? Ja, nei, hvis vi skal oppsummere utifra dagen i dag, så er vi ikke i rute. Men jeg vet at ting snur fort i fotball, og jeg tror det er viktig at vi fort blir ferdig med denne kampen her. Jeg tror ikke vi skal evaluere oss helt på den heller, men da er det restitusjon å hente seg inn til lørdag, og så er det samme til onsdag. Og så håper jeg bare at vi ser et helt annet og mer sprudlende Bodø-Glimt-lag i de neste kampene. Men dette nivået holder ikke i europeisk sammenheng, det må vi være ærlige på. Da håper vi på mer sprudlende energi mot Viking, så blir det gøy på lørdag også. Det må vi jobbe mot, ja.